Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til en ny video. I dag er vi i Japan. Japan. Jeg har kjøpt inn litt stuff. Mye stuff, men samme. Det skal vi teste ut. Det er videoer på YouTube som ligger med masse andre greier. Jeg har ikke testet noe av det, tror jeg. Jeg håper ikke det. I don't know. Det sitter en fyr der, bare ignorer han. Ja! Konnichiwa! Konnichiwa! Så jeg har 9 ting og forskjellige ting, og så er det noen ting som det er mer i, sånn forskjellige smaker og sånn liksom, som jeg kommer til å prøve. Jeg har 2 drikker, jeg skal starte med en og slutte med en drikke. Så vi kan vel egentlig bare starte med det her, og se hvor langt det her blir. Vi har en drikke som heter Guts Gear. I don't know what it is. Det er noe sånn, jeg vet ikke. Ja, det er noe. Vi kan jo få åpne, så skal vi prøve det shit. Ok, jeg vet ikke. Ok, smaken var god, men det var weird konsistens. Det er ikke flytende, liksom. Det er ikke flytende, men vi kan jo gi en terningkast fra 1-10. Terningkast fra 1-10. Vi kan gi en greie fra 1-10. Så jeg kan gi den en 6-er. Nå var brukende, liksom. Så har vi noe kjeks. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det her. Det står bare japansk her. Det er noe kjeksgreier med sjokolade inni. Så vi kan prøve det. De er sånn sykt bittesmå, liksom. Det er sånn mindre enn øyet mitt. Den var god. Den var god. 80, kanskje? Vet ikke. Den var god. Den var faktisk god. Ok. Neste er også noe kjeksgreier. Jeg tror egentlig du skal dyppe det i melk eller noe. Jeg vet ikke hva som er bildet. Eller om det er sojamelk som jeg bruker i Japan. Det er noe kjeksgreier. Du kan enda bare føle det svært når du ikke har det ved siden av. Det er sånn. 3 stykk. Det er sånne små pakker med flere inni merket. Skal vi se om vi får åpne den her. Den ser bare sånn ut, liksom. Den er bare kjeks. Kjeks. Jeg kjenner den smaken, men jeg vet ikke hva det var for noe. Den er faktisk god. Den er brukende hennes. Jeg kan bare si det at på flyreisen hit, så smakte det mye rart. Av drikk og sånn, så smakte det helt pyton. Det smakte hvete og masse sånn. Hva det var for noe, det vet jeg ikke. Men 6. Jeg kom fra 6 her. Det var brukende, men jeg orker ikke å spise det hele tiden, liksom. Så har vi tiramisu chocolate. Det er sikkert folk som har hørt om. Men, fordi det hørtes litt kjent ut. Men jeg vet ikke. Vi kan jo åpne og se. Det lukta weird, liksom. Det er sånne bittesmå kjeks. Eller hva jeg skal kalle det. Er det noen kaffegreier, eller noe? Tiramisu er kanskje kaffe. Med en nise. Mmm.
Det er vanlig cola forresten. De har cola i Japan. Cola. Nei, den her... Jeg får ikke mer enn en 4. Det var ikke noe godt. Så har vi... Mini-bit er sort, eller hva det står for noe. Det er 5 forskjellige bitter, det er sånn 5 mini-bit-greier. Forskjellige smaker. Og det stopper japansk, jeg vet hvordan smaker det. Ok, vi har den. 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 Jeg bare heller den. Den. Det var 5. Så vi legger opp resten igjen. Ok, vi kan starte med den røde. Det er rosa, blå, brun, grønn og rød. Jeg har kulser i magen. Det er sjokolade, rett og slett, med noe støff inni. Så jeg kan bite den på midten, så i tilfellet er noe inni som dere kan se. Ok, det er jo bare ren sjokolade. Den var jo god. Sjokolade. Det er godt. Sjokolade er alltid godt. Den var god. Jo, det står jo på, jo. Nei, det gjør det ikke, da. Det er sånn bourbon-sjokolade eller noe. Vi kan gå over til en rosa. Den er litt sånn, jeg tror, det er sikkert noen jordbær-smak eller noe, den er litt sånn. Ja, det er jordbær. Det lukter jordbær. Jeg glemte hvis... Den røde her kan få en... Den kan få en 8'er, faktisk. Den her kan få en 8'er ennå, for den var god. Sjokolade er godt, alltid godt. Jeg har søkt litt, altså, faktisk. Jeg kan også si at jeg har smakt den her, men den smakte jeg tidligere. Den var sinnssykt god, det er den 10-10-sjokolade, liksom. Det var sånn sært og god. Men... Den fikk... dem to der fikk 8 begge 2. Så har vi en grønn. Det er noe sånn spesiell inni. Det ser helt like ut. Nei. Hva er det på? Nå er det drone på TV-en, faktisk. Nei, den var ikke så god. Den kan jeg vende til en 6'er på. Ja, en 6'er. Nå ligger det bare ting overalt her. Nå kan vi ta den. Brune. Dette er ganske greit. Bare sitte her og smake, liksom. Det er litt morsomt. Nei, den spiser jeg ikke. 2. Det er nøtt inni. Jeg hater nøtt. Så, det var 2. Jeg hater nøtt. Det var sånn, hel nøtt. Det ser jeg for så vidt på bildet nå. Vi kan ta en blå. Det vet jeg ikke hva det er for noe. Jeg har ikke peiling. Det var havre inni. Havre, liksom. Det smaker dritt. Det smaker dritt, liksom. Det er en 3'er, den med havre. Det gikk an å spise, men det var ikke noe godt. Det var alle fra den, posen. Så har vi... Den kan vi ta. Noe. Det er en sånn... Det er en bar, liksom. Litt sånn som den sjokoladebaren jeg visste som jeg hadde spist, som var 10, liksom. Så.
Nå fikk jeg åpne. Det lukta ikke så sykt godt. Det ser ut som det er noe blåbær inni eller noe. Jeg vet ikke. Det var smakløst. Merkelig konsistens. 5. Det? Nei, 4. Det er liksom, det ser på sånn ut. Det her kommer til å bli en spennende video, tror jeg. Aldri gjort før. Ok, her er det. Oi, jeg glemte å vise dere posten. Jeg kan vise dere posten. Det er noe greier. Det var en som sa hva det heter i stav på norsk. Eller, hva det heter når du uttaler det, men jeg vet ikke. Så, det er noe sånn. Det ser ut som noe eplegreier eller noe. Jeg tror det er sukkertøy, faktisk. Jeg vet ikke. De så litt digg ut. Da måtte jeg bare ta dem. Ja, det er sukkertøy. Men da venter vi med den til slutt. Sukkertøy er begynt å starte. Dumt å starte med å komme hjem på. Eller er det sukkertøy, ja? Nei, det er ikke sukkertøy. Da tar vi den her i den, da. Det er også... også noe greier. Jeg skal bare sette pokeren min i kjøleskapet. Jeg kan vise dere hotellrommet etterpå. Her er det også noen del... Hæ? Det er fett. Det er noe forskjellig for oss smaker her også. Vi trenger en gul den. Det skal vi ta etterpå. Er ikke det her akkurat det samme? Ja, lel. What the fuck, liksom? Det er akkurat det samme. Den posen her, med grønne i, er ikke akkurat det samme. Jeg tok på to like. Lel! Kødda! Jeg lurte dere nå. Ok, så det er 4 sånne her. Bittesmå posegreier. Som jeg ikke vet hva er. Det er noe... Åh, det her så digg ut da. Er, den er litt myk, men hard liksom. Så jeg startet med en rosa. Men det tok lang tid å tygge. Den var hard. Og seig. Den var god. Den var sykt god. Sykt. Du kan begynne å åpne den oransje mens vi spiller på den andre. Det kan hende bli litt klipping eller noe. Det er tverdere enn andre. Det begynner på 9. Oransje. Smakte appelsin, det var ikke noe tvil om. Det ligger kanskje litt i den gule her sitron. Den her er noe. Og så var den røde, var jordbær. Eller rosa. Den var god da. Også en god sjur. Sterk sjur. Jeg kommer til å ha så mye godteri her ennå. Så har vi tok en grønne. Melon, faktisk. Det var litt digg. Det var faktisk sykt digg. Prøv den. Smake. Jeg har litt godt i det her, hvis du vil smake. Jeg har en pose med det. Du har litt du kan prøve her etterpå. Jeg begynner å åpne den gule. Er det forskjellig det her? Ja. Jeg vet ikke hva det er nå. Den har ikke smakt det nå, for du ikke tar den gala sist. Da tok vi den gule. Den var også sliktig. Jeg må ha noen å dele det med. Du kan ta den sånn nå. Det regner, tusen takk.
svar. Svar på japansk. Jeg tør ikke å svare. Jeg filmer. Svar. Hello. Hello. Wow. What? Ok, han snakker japansk. Jeg driter vi neste gang så varer du. Var det her min cola eller din cola? Din. Ok. Han, det var en japansk dude som ringte til romtelefonen vår. I don't know what the fuck he said, so I just put down the phone. Ok, nå kan vi gå over til den eppletingen som jeg åpnet i sted. Som jeg ikke vet hva er. Kan du svare? Nei. Jo. Du må svare. Nei, jeg kan ikke svare. Jeg kan ikke glemme å si. Svar da. Du må svare. Nei, svar. Ja, men jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg bare si hello. Nei, men du sa ikke seriøst. Ja, men bare svar. Du må svare og si hello. Yo, you're destroying my video. Bare svar du. Bare si, jeg snakker engelsk. Hello? Ok. No? Åh, Gud! Var det tulleri? Ja. Det hørte ut som i hånden din selv nå. Det var sånn, super fight! Dårlig troll. Have you been buying cigarettes? Det hørte jeg når han lo i bakgrunnen. Ja, ja. Da fikk vi en kødringing også. Nå kan vi prøve den her. Neste gang svarer du hvis du ringer igjen. Han bare, this is Japanese police? Han bare, have you been buying cigarettes? Jeg bare, nei. Og så bare, spørte han. Og så sa han et eller annet med Superfight, så jeg bare, what the fuck? Og så la jeg på. Nå prøver vi en grønn sukkerdøy. Den første du sa, det var god. Mhm? Første du gammel var god. Ja, var det. Melo? Ja. Og den var snyftig den der. Du kan bare tygge det til, jo. Det var sykt digg. Jeg håper jeg ikke den japanisen politi ringer opp igjen. Nå! Det aller siste tingen, det er en drikketing. Det mindre jeg får noe av Ole Pettersmann hadde jeg gjort det. Det er noe sitrondrikkegreier. Det er noe... Det er alltid godt. Sitron er godt. Jeg bare håper ikke det er samme konsistensen som det greiene jeg smakte på i sted. Det var som den der blå i sted. Rar konsistens med god. Men jeg tror jeg må riste ned noe. Sånn, rist her inn. Skal vi se om det ble noe annerledes. Det ble ikke annerledes. Men den var god! Har du det ene greiene du snakket om? Ja. Hva er det? Hva er det der? Sånn fersk. Jeg vet ikke hva det er. Fersken? Det er, ja det er fersken. Noe fersken godis. Godis. Var den god, eller har du smakt på? Jeg har smakt på den. Jeg synes den smakte godt, ja. Den lukta godt. Den lukta fersken. Jeg er så glad i fersken, så lukte det var godt. Nå var det din, da. Hva er det? Nå glemte jeg i karakterer her. Det var en nier. Den forrige grønne var... Den var også en nier. Tror jeg. Jeg husker ikke. Det var for godt! Det var den her, da. Det er også en nier. Den var faktisk veldig godt. Arigato. Arigato, arigato! Yo, si mano, hei! Jeg kan jo bråvise hotellrommet, nå har vi smakt på alt. Nå ligger liksom alt her. Det er bare rot. Og så er det japansk TV. Skjønner du ikke en dritt? Så har vi... Vi kan gå bort til døra, sånn. Ok, nå står jeg akkurat til døra. Så går vi inn, så ser vi TV-en. Og så ser vi to senger. Der sover han, der sover jeg. Og nå er det bråk utenfor, sorry.
her er vi bare. Vi har jo do, det er liksom sykt fancy, fordi det er liksom spilling i ræva. Det kommer ut en sånn, der, men da. Det kommer ut der, så spiller vi. Det er Christian. Skal jeg filme det? Hei! Yes, vi har en ting til. Vi ble litt stygt avbrutt i sted. Er noe idioter. Det er japansk, vi må snakke litt morsomt. Jeg fant en ting til. Jeg vet ikke hva det er for noe. Det er noe choco brownie. Og den er digg. Fy faen, den var digg. Den var psyko digg. Man ser sånn, det bare er så sykt digg. Smaker bra, det. Blir jeg ferdig med room turn? Jeg tror ikke det. Kommer en annen video. Jeg skal kanskje kjøpe et kamera til. Men nå er klokka 22.57 på kvelden. Hjemme så tror jeg den er 16.00 eller noe. Så ja. Hva gjorde du? Må hange i håndkle? Det var litt sånn tasting video med bollesaker. Peace out, legge en like, kom der, abonner, bollesaker, ja.